Her i Møller Bil har vi et veldig godt arbeidsmiljø. Også som lærling føler du deg veldig trygg, fordi du har med deg en mentor som passer på at du ikke gjør feil. Trenger du noe hjelp, da kan du spørre han, og han gir deg veiledning. Mitt navn er Martin Kristiansen. Jeg er 18 år og er lærling hos Møller Bil.